so glad you could attend. Come inside, come inside. Come inside, the show's about to start. Ja, torsdag. Det har blitt torsdag. Jeg skal ikke si så mye. Ikke om Lost Vex. Det virker jo helt på trynet. Tenk at noen er opptatt av Lost Vex etter så mange år. Det er jo gammeldags jo. Det heldigvis så er det der med Lost Vex heftig konsesjonsregulert. Ellers hadde jo alle holdt på med det. Det samme gjelder jo også selvfølgelig sånne ting som å være frisør. Tenk hvis ikke frisøryrket hadde vært konsesjonsregulert, så hadde alle i hele verden vært frisører. Det hadde ikke vært noen til å dreve hverken med radio og TV eller nyheter eller noe. Alle hadde blitt frisører. Så takk og pris at frisøryrket er så heftig konsesjonsregulert. Hei Ariel! Du må vinke til kamera. Rett foran en rundkjøring. Og helt inn til byen også. Går du selv helt inn til byen også? Det er bare drittbygninger. Ring hele dritten. Gjør det om til parken. Du må få utsikten tilbake. Helt enig med deg. Håper de gjør det, Arvid. Håper det.
hva er det løkosinne? Hæ? Løkosinne, eller... Limbuna? Hva blir det da? Jeg får gå litt tilbake, dette her med Lost Wax. Det er jo en særdeles gammel teknologi. Det er jo så gammelt at det går på krykker i Sahara. Eller noe lignende. Nei, Lost Wax, det mener jeg at det er så gammelt at det må rett og slett nesten forbys. Jeg vil ikke ha sånne gamle ting. I dag så finnes det metallfreser som lager vel så fine ting som du kan bruke med å... All den der voksen som du sløser vekk. Det er et miljøproblem. Heldigvis så er det konsesjonsregulert det også. Nei, du sa feil. Heldigvis har vi en øl. Ja, heldigvis har vi en øl. Det er det du venter å si. Ja, ja, vi har heldigvis en øl. Men jeg mener at... Og det er fint vær også. Ja, ja, ja. 29 grader. Men vet du hva, jeg er virkelig glad for at det er konsesjonsregulert det endret. Frisøryrke. Tenk hvis alle kunne fått blitt frisører. Da hadde alle blitt frisører. Da hadde du kunnet lagt ned alle barer og radio- og TV-stasjoner. For det er ingen som hadde lyst til å bli journalister hvis du kunne blitt frisør. Jeg er så glad for at frisøryrket er så heftig konsesjonsregulert. Ja, men jeg tror jeg bare si igjen at hvis en teoretisk fremtid alle ble frisører, ja, så kunne de tjent penger på å klippe hverandre. Det er klart de kan klippe hverandre. Ja, ja, ja. Og tjent et god lønn. Ja, ja, ja. Veldig god lønn. Men det ville jo gått under ytringsfriheten, for alle radio- og TV-stasjonene hadde blitt nedlagte. Det hadde ikke vært folk til å bli tjent i. Alle hadde blitt frisører. La meg stille. Hvis det hadde vært åpent for alle å kunne bli frisører. La meg stille et spørsmål før du slutter. Ja. Hvis alle hadde blitt frisører, og du var en av dem, så nå alle frisører. Ja. Hvor mye kan du tjene i løpet av et år på å klippe andre? Hvor mye tjener du på å drive TV? Det er klart du tjener mye bedre på å være frisør. Fire klipp i år nå. Altså TV, det er jo sånn... idealistisk kulturarbeide, det. Du hadde ikke fått mer enn fire klipp i året, ser du. For normalt klipper ikke folk som mer enn fire ganger i året. Nei. Ja. Så du kan tjene 60 kroner på hver klipp, så det er 240 kroner på årsinntekt. Nei, men frisør, det er i hvert fall kommersiell virksomhet, mens TV-arbeide, det er arbeid for ytringsfrihet, og det er kultur. Kulturarbeide. Se på den temperaturen. Ja, skal vi se, manjane. Oi, skal vi begynne med, oi. Ja, der ser dere temperaturen, oi. Og der ser dere temperaturen når man janer. Sånn at... Er det løye med drikke? Nei, det er ikke det, sa jeg. Sier, så lenge det er varmere her enn i Norge, så må vi være bedre enn de som bor i Norge. Det er klart at det er bedre. Vi er mye bedre. Dessuten i Norge så kan du ikke drikke, for der har du Kristelig Folkeparti som regulerer ølprisene. Og de er jo blitt helt sinnssyke i Norge. Men bare for å si en liten ting her, at det er alkoholfritt da. Bare som det, sa. Alkoholfritt øl. Ja, ja. Du skal vel tro at vi har THC-frie Beyoter også hjemme, du, nå. Det hadde jo vært litt... Det er problemet, ser du. For eneste måte å mekke disse THC-frie Beyoterne er å bruke tobakk. Så jeg ender opp med hverken for ikke THC, men jeg får en haug med nikotin i nå. Så jeg lurer på om jeg skal bare slutte med hele opplegget der. Åh, Gangnam-style. Åh, ja, de har fest på skolen. Gangnam-style! Ja. Ja, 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 ja. De spilte jo også nettopp en av den Macarenaen. Og Endre, han ble så stolt. Endre har truffet, jeg også for øvrig. Han var ikke så stolt. Jeg sa den eneste gang jeg møtte den popstjerne eller noe sånt. Ja. Se på det. Det er et typisk problem. Se kryssordet. Ja. Hvorfor har de sluttet? Ja, det var en feil. De fant aldri ut hvor henne det var. Jeg har ikke sjekt det henne, men jeg skal vente på å finne feilen. Det er faktisk en veldig god måte å lære seg spansk på, det løser krysser. Det var en Dos Hermanas, vi møtte han der helten var. Ja, Dos Hermanas, ja. Hei, Macarena! Sørøys på Sevilla. Veldig trivelig by, egentlig. Definitivt. Dos Hermanas, ja. Ja, ja. Altså, hvis du vil til Sevilla, men synes at det er dyrt å bo der, så leier jeg et hotell i Dos Hermanas og tar bussen. Det er ikke så langt. Det er ikke med 60-40 kilometer eller sånn? Ja, 40-40 kilometer.
Men ellers er jo Østre Bid, Lise Via også, er jo ganske human i forhold til... Veldig kul, veldig billig hotell det. Ja. Og da er det seriøst på en halvtime buss inn til byen. Der er det bare en halvtime med buss inn til byen, ja. Så kanskje Østre Bydel i Sevilla er best, hvis du vil oppleve Sevilla. Rimelig plass, veldig rimelig hotell. Det koster bare 40% der ute enn det folk koster inn i senteret. Ja. Og så er det jo... Altså det hotellet vi pleier å ligge på, det heter... San Paolo. San Paolo, ja. Og det er så svært. Der er... Stue og... De rommene er gigantiske. Ja. Husker jeg sa til søsteren din på forhånd, du kommer ikke til å tro hvor store det er. Nei. Og hun sa, ha. Og når hun kom inn, så var liksom øynene var helt åpne på henne. Og så trenger du ikke krangle om hva kanal du skal se på TV. Eneste krangelen det er hvor henne du skal se på TV. I stuen eller på soverommet. For det er TV begge plasser. Og så er det jo vanvittig god frokost også. Ja. Koster bare, jeg tror, den koster 5 euro eller noe sånt. Men alt det du vil av normale ting. Ja, veldig, veldig bra frokostbuffet. Jeg vet ikke om de har buffet nå, siden det er korona, men... Det går jo mot bedre tider. Det ser jo ut som denne vaksinen kommer til å hjelpe oss til slutt. Spania satser jo litt feil da det begynner med, de satser jo på den AstraZeneca-vaksinen. Husker du den baren vi var i Sevilla en dag før vi reiste opp? Ja. Og så sier han bartenderen sånn, at han hadde lest i aviser, at når varmen kommer så kommer det til å drepe virusen. Ja. Jeg tenkte sånn, ok greit nå. Men jeg visste jo ikke den gang hvor gale det kom til å bli da. Nei, det var jo en løgn som til og med Trump spredde videre. Så hele verden trodde på det. Mens Donald Trump, han sjekker jo aldri fakta før han uttaler seg. Han og jeg gjorde en stor tabbe den gangen. For når vi kjørte oppover, så skulle jeg stanse flere ganger på å selge supermarked og dyre. Kjøp mat. Ja. Men problemet er at vi kjørte hjem og sikkert opp i butikken på kvelden. Ja. Men det var en trend som sånn zombie-ecolypse. Det var jo fullt av folk som desperate. Ja. Men det var ikke noe smitte i Estremadura da, så vi ble ikke smittet da i alle fall. Det er ikke annet som ble smittet. Endre er jo nok så sikker på at vi har blitt smittet. Jeg trodde også det en stund, men jeg begynner å si at jeg vet ikke, rett og slett. Jeg tror det er basert på at du fikk vite at blodprøven din var positiv for antistoffer. Ja. Og så sier jeg igjen at så lenge jeg har vært den personen som har vært ute hele dårer og gjort alt sammen, så må jeg også blitt smittet. Ja, men Leine lovte at han skulle gjøre et nytt forsøk på å ta kontakt med legesenteret mitt. Og snakke med hans skikkelige legen min er vel omtrent umulig, for han har stoppet at operasjoner hele veien. Se på det for eksempel. Men, her er det litt interessant sak. Jeg skal ikke begynne å fokke med folk, men greier du å filme det? Ja. Teatro de Milan, ser du den? Ja. Om du kjenner den mest berømte operascenen i hele Italia? Ja, Scala. La Scala, ja. S. Ja. Så det er kanskje ikke mors, eller kanskje ikke den skarpeste kniven i skuffen. I hvert fall ikke den mest kulturelle. Ingen som har drevet lagt idealistisk kultur-tv i Stavanger i alle fall. Det er noe helt sikkert. Det jeg har lyst til å si, det er det at det å drive lokale kultur-tv er idealistisk arbeid. Frisør, det er kommersielt arbeid. Og det samme er de som støyper med sånn lost wax. Det er også kommersielt arbeid. Det har ingenting med kultur å gjøre. Lage kopier av andre sine smykker. Hva slags kultur er det? Det er akkurat så kopiere et videobånd for meg i mitt yrke. Ikke kultur i det hele tatt. Men la noen folk putle med det de vil. Jeg må bare si at det eneste jeg har vært stolt av i hele livet mitt, det er faktisk ETV. Og hvis noen pisser på det, så pisser de på meg og endre. Kom og film litt fram her. Skal jeg vise noen ting? Ja, jeg har kamera på meg, men jeg kan ikke. Jeg kan holde det opp her. Men hva ser? Ja, gjør det. Ser du der nede der? Sånn. Så står det også her skuespillerinne fra gamle dager. Skir... Øy. Og så står det her, øy i Indonesia, ba i... Ja. Det er litt rart at de ikke har klart det der.
Ja, ja. Hyggelig sted til folk har de kjøpt. Det er vel egentlig så viktigst. Om folk har lyst til å støype, så synes jeg ikke kan få lov å gjøre det. Hvorfor er det så opphengt den her lostverksmetoden? Den veldig gode... Nei, det en kommentar som Knut skrev i går, så jeg synes det var så for jævlig irriterende. Han skrev at hva skulle Norge gjort uten ETV, og hva skulle verden gjort uten Spania? Altså, han bare provoserer i det han kommenterer. Altså, han ser ikke verdien i det kulturarbeidet vi gjorde med drevet TV. Men akkurat det er så misforstående litt, eller vet du om jeg forstår det rett. Men hva skulle verden gjort uten Spania? Spania tilført verden ekstremt mye kultur. Spania løfter en rekke land enormt opp. Det er derfor jeg er sure på han, rett og slett. Det er derfor jeg driter den der han er lost vexen hans, wasted vex, ja, lost vex. Jeg ser det mer som en kompliment. Ja. Hva skulle verden gjort uten Spanien? Det er tilført verden så mye bra ting. Definitivt. Hvis han virkelig gjør det som en joke, det viser hvor dum han er at han ikke forstår historien. Altså, ikke de meldingene Knut har sendt meg nå, så kommer jeg aldri ha lyst til å snakke med han igjen, så gale har det blitt. Siste døgnet, jeg synes han har vært så jævlig i språkbruken sin. Jeg har prøvd å være hyggelig, både i VR-bloggen og i Spania-bloggen. Jeg forstår ikke hvorfor du gidder å snakke med han. Men jeg gidder ikke mer, da. Men nå får jo bare folk høre til meg. Jeg hadde aldri et gidd, altså. Ærlig talt, folk skal oppføre seg litt, da. Jeg mener, det er viktig å holde seg koronafrie. Og så er det viktig at de ikke bare holder på med repriser. NRK har blitt reneste reprisekanalen. Men nå skal vi ta en reprise. Vask hender, bruk maske, hold avstand og la oss leve for hverandre. Og la oss ta vare på den tid vi har, for det er ikke så mye vi har igjen. La oss leve for hverandre. Ta vare på den tid vi har. La oss leve for hverandre. Livet selv kan gi det rette svar. Det hender ofte at livet gir små slag og motgang som kanskje svir. Det finnes en Så jeg tenkte, så lenge jeg ikke spiser så mye, så tenkte jeg å filme maten i det minste. Så jeg tenkte, se hvor godt det kameraet var. Det fikk jeg høre det nølt til. Si, motskås. Og da ser du, da smiler han Aril. Si, Estet, han blir. Så lenge har han øl i hånden, så er han lykkelig. Og hvis den har mat foran seg samtidig, og se på det her da. Skål! Skål! Skål for en koronafri fremtid, for Pfizer-vaksine og de geniene hos Biotech som fant ut at de kunne bruke den nye teknologien på vaksiner. Ja. Det var rett og slett geniale mennesker. Nei, skål for de! Og så lost wax er det bare uintelligent til folk som holder på med. Nei, det er gammeldags. Det er like gammeldags som FM-radio det. Jeg hørte en rykte om at de brukte lost wax som en IQ-test på folk. Ja vel. Ja, ja, de sa seriøst. Hvis du brukte sånn metode, så var det under 70, var det ikke da? 75 IQ.
Jeg er ikke sikker. Men det er uansett. Ikke alvorlig, men at det var så alvorlig, det visste jeg ikke. Det er ganske alvorlig. Nei, men du vet, det er jo fremdeles de som opphengt i noe så gammeldags FM-radio. Alt det der er jo bare så gammeldags at det må glemmes. Se ikke det godt ut. Ytringsfrihet, det er så ytre, gammeldags. Nei, jeg snakket om maten. Se ikke det godt ut. Jo, maten er gode. Men ytringsfrihet, det er sånn gammelt prinsipp at jeg glemmer det. Jeg skal paragraf 100 fra grunnloven. Jeg skal fortelle deg en hemmelig. Paragraf 101 også, for den sier at det skal ikke være noen begrensninger i næring. Jeg tenkte bare fortelle. Og så glem hele artikkel 19 i menneskerettighetserklæringen. Ja. Jeg tenkte bare fortelle. Jeg tenkte. Norge har jo glemt dette for lenge siden. Ariel, så det er resten av verden glemmer det også, for Norge har glemt både grunnlovens paragraf 100, 101 og menneskerettighetserklæringens artikkel 19. FN, eller verden har glemt det. Verden driter i det. Jeg tenkte å fortelle en ting som Kellen satt med forleden. Ja. For du lurer også sikkert på hvor det kjøttet kommer ifra. Og vet du hva han satt med? Ekorn. Ja, helt sikkert. Det er masse ekorn i trærne her, og det er godt kjøtt. Ja, ja. Du vet, i gamle dager når jeg holdt på i snøen og alt. Nei, jeg spiste ekorn. Jeg både drept og spiste ekorn i mine gamle dager. Ja, i Spanien er det litt mer sivilisert enn som så her. Når jeg ser på de bitene, så er det ganske stort. Det har vært et jævla stort ekorn. Hva synes du om smaken? Vil du anbefale det? Ja, altså, det er noe av det beste som finnes. Det er ikke noe annet å si om det. Det er godt ekornkjøtt. Virkelig god solomio med roquefort. Det er ikke mange som slår den der. Hva betyr roquefort? Det blir så langt å forklare at det gidder jeg ikke, men jeg kunne fortelt hele historien om han som fant opp roquefort-osten med en tilfellighet, en gjeter som hadde glemt. Jeg skal fortelle en morsom historie som onkelen min fortalte meg en gang. Han var ikke blodonkelen min, men han var gift med søsteren til moren min. Og han sa en gang at de kjøpte en sånn hund, og så hadde de vært ute og gått en tur, og så fant den hunden en matpakke noen hadde kastet fra, et eller annet så rart. Men inni den matpakken så var det en skive med blåskimmelost. Onkelen min trodde aldri hunden ville spise den. Men så spiste bikkja den. Og så sa onkelen min sånn, jo, den hunden rokka helt hjem etterpå. Jeg var bare 6-7 år gammel den gangen, men jeg synes fremdeles så morsomt. Etter han fikk seg en skive med roquefort, så rokka han helt hjem. Roquefort er veldig god ost. Jeg mener de som ikke liker blåskimmelost, de har jævla dårlig smaksløke. Ja, de har smakt dårlig. De vet ikke hva de snakker. Men nå har jeg filmet så lenge at nå må du ta en bonski det minste. Kom, drikk! Bonski! Holy fuck! Nei, jeg drikker hverken, eller for å si det sånn, jeg bedriver hverken alkoholmisbruk eller... Jeg drikker hele tiden. Hasjmisbruk. Jeg røyker hasj, ja. Men bare når jeg har lyst. Hva hasj er det? Hva vil du snakke om hasj? Jeg holder ikke på med sånne ting. Jeg misbruker ikke alkohol, for jeg drikker bare alkohol når jeg har lyst. Det samme med hasj også. Jeg røyker det bare når jeg har lyst. Jeg er jo ikke avhengig av det. Så nei, det er helt sånn. Nå drakk den første ølen i dag. Den første ølen min i dag drakk jeg vel til frokostkaffe klokka 8:30. Ja, det kan jo være tidligere, det kan jo være 8:30 også. Men, vi har jo korona... Husker du hva de sa? Vi drikker bare det vi må, og det som vi behøver. Er det ikke det de sa? Vi har jo egentlig sluttet denne bloggen for lenge siden, men jeg tror vi slutter med øl og mer øl. Nå har jeg noen sang i slutten. Øl og mer... Ser du ikke jeg svelger den på et bit? Nei, men spøk til side. Vi har god mat her. Ja. Det er en nydelig dag. Jeg tror det er ca. 31 grader nå. For min del, så må jeg si at 31 er min favoritttemperatur. 1-32 grader. Det er sol, som dere ser. Vi sitter under taket. Selv om Harald sitter og tuller mye sammen, så har vi det. 37 i dag. Så jeg er ikke interessert i 37. Jeg snakker om at 31 nå, vi har det kjempefint. Alt sammen er nydelig. Så selv om vi sitter og tuller mye sammen, så...
så var det fint. Men se på armen, Tarin. Armen min? Hva går? Det er jo det som jeg står der. Ja, se, den begynner den igjen. Du vet jo foran at så... Jeg klarte det, jeg klarte det. Aha. Det er derfor han er så større. Ha en koronafrie dag. Bonski! Bonski! Nei, ikke tale om. Ta en slurk i det minste. Greier du ikke det engang? Nei, altså, jeg har ikke lyst til å drikke mye alkohol. Ok, da skal jeg ta en slurk. Alkohol inneholder kalorier. Jeg har lyst til å drikke mye alkohol. Det er derfor jeg har lyst til å ha et mye sunnere alternativ. Det er derfor jeg vil røyke så mye marihuana og hasj som jeg bare kan. For det er nemlig kalorifrist. Det er så mye sunnere for kroppen. Alkohol har ingen positive virkninger på kroppen. Mens THC og CBD, virkestoffene i hasj og marihuana, de har så utrolig mange positive virkninger på kroppen. Bare sjekk opp den danske dokumentaren Kampen om hampen. Du finner den på min kanal. Skål! Har amfetamin mye kalorier? Det driter jeg i. Amfetamin er kult nok det. Nei, egentlig ikke. Å eksperimentere med. Amfetamin er lett. Men jeg vil bare si, hold dere langt vekk ifra det. Jeg vil bare si en ting før vi slutter denne videoen her, som jeg sikkert bare er enig i. Amfetamin er et stoff som det er veldig lett å bli lei av. Jeg har prøvd det 3 ganger som journalistisk interesse. Og for det er journalister... Og siste gang ville jeg bare tippe sånn helt grovt, var 25 år siden eller noe sånt. Ja, det er vel enda mer å si. Det var det reneste journalistiske interesse. Og det er noe forbannet drist. Greit å prøve det. Og noe langt vekk ifra det. Ja, absolutt. Helt enig i det. Da avslutter vi for mer i dag. Det blir ingen Lost Wax i denne episoden, men vi har hatt det ganske kjekt allikevel. Ja, nei, det der vi må kasse vekk voks. Det er gammeldags. Like gammeldags FM radio. Hva skjer? Stans! Nei! Maybe we can sit one day.
in any city streets alone again. I feel the autumn's coming close. Now we should dance and be together and sing the same old song again. Take me home to the sun again. Fly me round the moon. There is the ecstasy that passed away too soon. Take me home to the sun again. That's the way up in the stars. If you don't have any art, you're pretty much lost.